Det er søndag. Podcasten har nettopp gått live. Jeg har fått en fancy kvise akkurat der. Skal nå lage frokost, men Petter tar seg et bad. Jeg tenkte det, at vi skulle... I dag så skal vi... prøve... Jesus. De pannekakene her. Hvor er det jeg kjøpte dem av? My Protein, kanskje? Tror du var det det var? Men vi skal teste ut dem. Og før dere sier noe som helst, ja, jeg vet alt det som handler om proteiner og sånn, som dere så fint følte at dere måtte fortelle meg forrige gang. Spiser ikke ofte, spiser ikke mye, men trenger innimellom litt ekstra protein. Og det gjør jeg nå, så da spiser jeg den. Og det her er ikke for å være slem at jeg sier det, det er for heller for at dere ikke skal kaste bort tiden deres på å måtte skrive masse kommentarer til meg om dette med proteiner og hvordan det ikke er bra å ta ut seg for mye og sånn, når jeg vet det fra før. Just add water. Så fint. Det er jo lett som en plett. Bruker pannekake stekepanna mi, og tydeligvis lager de minste pannekakene ever. Men det stod at man skulle ta cirka en scoop, og det er cirka det her, tenker jeg. Så ja, vi får heller lage flere små da. Her er dagens frokost. To pannekaker, og så stekte jeg også et egg ved siden av. Så pannekaker og egg. Nam. Jeg trodde det kom til å bli en veldig varm dag i dag, men det blåser fortsatt varmt, men mamma sitter ute og hører på torden og sånn. Så det er, og ifølge Yr så sprutregner det her. Det gjør det ikke enda. Men det regner. Det begynte å regne nå, faktisk. Det er fint. Lyden dere hører i bakgrunnen er av Petter. Dagen i dag har startet litt rart, for å være helt ærlig. Først så lokket jeg opp kjøleskapet, og så datt en sånn glassbeholder som jeg hadde resten av risen fra i går i gulvet, så den knuste jo. Kjempegøy. Og så når jeg spiste frokost, så beit jeg meg skikkelig i leppa. Så, jo. Men vi skal snu dagen rundt. I dag så kommer det til å bli en dag med mye rydding og ordning her hjemme. Jeg skal lage litt pizzaruller. Vi skal lage lapskaus som vi skal fryse ned. Som sagt så kommer jo ikke Pia fordi Pia er syk. Så da skal vi spise middag alene. Så det blir en litt sånn dag. Litt sånn, se hva som skjer. Og nå har jeg satt på en vask også, som snart er ferdig faktisk, som jeg må ta. Så... Nå regner det skikkelig. Ja, ja, da blir det innedag i dag da. Vet ikke om det syns, men... Jo, kan se litt igjen at det regner. Moro! I full sving her. Vi driver nå og rydder i skapet. Fordi nå hadde vi totalt mistet oversikten. Det kommer rar lyd. Så nå har vi ryddet, og jeg holder på å skrive opp igjen hva vi har. For igjen så hadde vi slurva litt med det å stryke ut og sånn etter hvert som vi bruker. Og så har vi nå funnet et par ting som vi bør bruke ganske fort, som vi nå prøver å skrive opp på middagsplanen for neste uke. Så den skuffen her er nå ordnet. Den honningflaska der hadde velva, og på en eller annen måte så hadde det rent masse honning ut i bånd her, så alt var klistret til, men den er ordnet opp i. Og så har vi også ordnet opp i her. Røde linser har jeg ganske mye av, men det skal jeg virkelig få laget noe med til uka eller neste uke. Fordi at det synes jeg er veldig, veldig godt, så det er på tide å lage litt suppe eller noen gryter og sånn igjen. Og neste skuff jeg må rydde i nå er den her. Det pleide å være en sånn snackskuff, men det tror jeg ikke det kommer til å bli. For nå skal vi prøve å... kvitte oss så mye, altså det er ikke noe vits å ha en hel skuff til snacks, for å si det sånn da. Det er ikke noe jeg kan ha hjemme, rett og slett. Bare fordi at, altså... Nei, det er ikke noe jeg kan ha hjemme, så vi skal prøve å kvitte oss med den, og ikke ha så mye sånne ting liggende. Fordi jeg opplever... Jeg vet ikke om jeg har lyst til å si det engang, men innimellom så tar jeg meg selv i å spise uten å egentlig vite at jeg spiser. Særlig sånn på kveldene når det begynner å bli litt sent, og
jeg sitter og redigerer, for eksempel, så plutselig så sitter jeg og spiser på noe, så blir jeg sånn, hvor i alle dager fikk jeg det fra? Jeg vet jo at jeg har vært og hentet på det, men jeg har på en måte gjort det uten å tenke på det. Så jo mindre sånne snackting vi har, jo bedre er det egentlig. Men, yes. Nå har jeg vasket ferdig også. Så får vi gå og ta den. Drikke en monster for å prøve å holde energien oppe her. Hallo, folkens. Jeg sier ikke god morgen, for det er alt annet enn god morgen. Men jeg hadde lyst til å vise meg litt i vloggen i dag i hvert fall. Jeg har ikke vært noe i form i dag i det hele tatt. Og har ikke vært i form i natt. Så jeg sovnet ikke før klokka 10 til morgen i dag. Fordi at jeg har vært dårlig i natt. Så i dag har jeg gått med til å prøve å slappe av, prøve å bli litt bedre. Men så hadde jeg også en video som jeg måtte redigere, så jeg har redigert litt videoer innimellom. Jeg har tatt og redigert litt, lagt meg litt, redigert litt, lagt meg litt. Jeg har ikke noe feber lenger, så jeg forhåpentligvis så har det bare vært en sånn kjapp runde. Men jeg ville som sagt bare si hei i hvert fall. Dagen er ikke over riktig enda, så det kan endre seg mer til meg. Men jeg ville i hvert fall vise ansiktet mitt litt. Jeg holder fortsatt på å organisere kjøkkenskuffene, men nå blir det ryddig her da. Se her da. Her var det mye plass. Og det ble så mye plass bare ved å rydde litt. Har vi nok kondensert melk kanskje? Ja. Så nå holder jeg på med den skuffen her, som det egentlig bare er kaos oppi. Og der var siste skuffen organisert, gutt. Bare mel, omtrent. Mel og litt baketing. Men Petter har alle slags type mel, så du bare kan tenke deg. Så det er jo kjekt. Det var overveldende ingenting. Tok meg et lite kveldsbad. Så det er jo masse bubler her. Buble. Jeg har fått redigert ferdig siste videoen, og ikke siste videoen, jeg har fått redigert ferdig videoen til i morgen, og jeg tenkte jeg skulle ta meg en dusj før jeg gikk og la meg. Kanskje det gjør at jeg føler meg litt bedre. Men vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, selv om jeg ikke har vært med så veldig mye. Men forhåpentligvis så føler jeg meg bedre i morgen, og så får dere ha en flott uke, og så ses vi. Her er lunsjen til Petter i morgen. Små kjeks, en muslibar som man kan ha til frokost, litt Oreo-kjeks, pianøtter, en pære, pizzarull og appelsinjuice. Nå har jeg sittet i badekaret i en times tid, og det var veldig deilig. Jeg har blitt kjempevarm. Så jeg prøvde også denne shampoo-bar-tingen som jeg kjøpte på Bioorganic her om dagen. Som var en shampoo i en barform. Jeg er ikke helt sikker på hvordan man skal bruke den. Skal man liksom våte hendene og så gni den i hendene til det skummer, og så ta det i håret? Skal man gni den direkte i håret? Jeg fikk det liksom ikke til å skumme ordentlig. Selvfølgelig så er det ikke sikkert det skal skumme. Men samtidig så er jeg så vant til at liksom å se at det skummer mye da. Så jeg føler kanskje ikke at håret mitt blir like rent hvis ikke det skummer. Men det kan jo bare være tull. Så jeg vet ikke, jeg har fått testen ut flere ganger og se hva jeg syns om. Men han lukta veldig godt da i hvert fall. Så det er positivt. Nå skal jeg ta oss og sette meg og begynne å redigere vloggen. Klokka er blitt 10, og jeg skal opp tidlig på jobb i morgen. Så jeg sier bare tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen.